snakker man veldig mye om vekten av å, at katekese ikke, man vil ikke at barna eller mennesker helt skal sammenligne katekese med skole. Og da rommet, hvordan vi utformer rommet, hvordan vi sitter, hvor vi er, spiller en stor rolle. Men ofte har vi kanskje ikke så mange muligheter med de forutsetningene som finnes i våre små menigheter, og kanskje det som vi for eksempel har, vi har veldig trangt, liksom vi begynner å bli for mange og sånn. Men vi lærte også under pandemien at man kanskje kan ha katekese utendørs, man kan vandre sammen. Vi gjør faktisk i min menighet i Stockholm at vi går på tur sammen, vi gjør som en pilgrimsvandring hvert år. Og da snakker vi to og to, så vi kan snakke en og en med barna. Og det kommer opp helt andre ting enn som ville gjøre det i den vanlige katekesesituasjonen. Så bare tenk over, liksom, ja, men hva holder vi på med? Hva vil vi huske? Og ikke stole for mye på undervisningen, men å skape felles opplevelser, rett og slett. Her skjedde noe, og her kan være alle med og bidra og... Så det står her, låt katekesen eie rom på ulike plasser, hjemme, utenhus, utendørs, i naturen, som dere har så fint her i hele Norge. Guds gave. Ja. Og så, veldig viktig å huske på at i dag så har vi kanskje et bilde av idealfamilien med mamma, pappa og barn, men det kan se ut på veldig forskjellige måter. Og da står det at hver familie er en viktig vekstplats for katekesene, der det liksom begynner med bønn, med relasjon med troens liv. Men at det er ikke noe man kan regne med at det finnes, som man får... Det er som stod tidligere at møter folk med akseptanse, ikke si sånn, åja, har du ikke gjort, har du ikke oppdratt barna ditt ordentlig, liksom, hvorfor gjorde du ikke det? Uten man velkommer folk som de er, og så begynner man, ja, men da... De kan ingenting. Ok, toppen, da begynner vi med herifra. Ikke sant? Ikke si sånn, hvorfor er ikke du et annet menneske enn det jeg hadde tenkt at du skulle være? For da blir det veldig vanskelig. Og vi må rett og slett, det kommer til å bli sånn. Det er advarsel fra meg, at det blir mer og mer sekularisert. De kommer til å kunne mindre og mindre. Så ikke blir sånn, de kunne ikke fadde vår engang, de kunne ikke liksom tigersbro, de kunne ingenting, liksom kunne ikke gjøre korssteininger og sånn. Var ikke det forferdelig, ingenting kunne de. Jo, men da er det kanskje det er en fantastisk mulighet for oss å bli de første som gir det glade budskapet videre. Ikke si sånn, ikke det man kunne, da vil dere bare stresse opp dere selv. Da vil dere bare bli mer og mer skuffet, for det kommer til å bli verre og verre, hvis man sier sånn, hvis man har det perspektivet. Men man kan også si at ja, men det er også en fantastisk mulighet å faktisk begynne fra begynnelsen, og få lov til å være den første til å forklare disse tingene på en vakker måte. Og det er en gave å bare akseptere folk som de er når vi kommer. Ja, men da begynner vi i dag. Da bygger vi noe sammen. Du kommer med dine gaver og det du har med deg, og sammen så bygger vi opp noe fint sammen. Så det må være... Og vi har jo høy ideal i kirken, men da får vi samtidig med familien, for eksempel, tenker jeg på. Men så er det samtidig utrolig viktig at ikke utelukke folk, at folk føler, ja, men jeg er skilt, eller jeg har liksom andre måter å leve livet mitt på, at man da føler seg, da får jeg ikke være her. Nei, dere husker hva paven i sommer på verdens ungdomsdagen, så sa han, todos, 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 det betyr alle skal være velkomne. Alle, vi trenger alle kirken for å være en troverdig kirke. Du kan ikke si at nei, du er ikke riktig bra nok, så du får nok vente litt der utenfor. Nei, og spesielt unge er veldig følsomme, tror jeg, for det. Så det er veldig, veldig viktig å ikke ha diskriminering, rett og slett. Og katekesen med barn finnes jo da. Og selv om barn ikke har fått en kristen oppdragelse, så vet vi at barn er på en naturlig måte åpne for det gudomlige. Og det er på en måte så fantastisk å være kateket, for da alt er enda mulig for dem. Vi voksne er blitt litt mer skeptiske, og vi setter spørsmål til, kan det virke stemme? Men barn er på en måte, der er enda alt mulig.
Og naturligvis barn har veldig lett. Jeg husker når pandemien kom og jeg sa, jeg skal overgå til å undervise på ja, alle disse forskjellige plattformene, og jeg synes det var veldig nervøs, men barn har sånn, det ingen problem, det liksom, de digitale urinvånere. Ja. Og fint å se til hele familien, kanskje kan man støtte familien, til eksempel i en menighet i Stockholm, der har vi aktiviteter på lovene, på sommeren og på høstlov eller påsken og sånn, for mange familier kanskje ikke har råd å reise på ferie, så man kan tilby noe. Og veldig viktig, utgå også fra barnets egne spørsmål. Og her også katekumenatet en inspirasjon. Katekumenatet er jo vender seg til voksne, og det er rett og slett at for eksempel om man er konvertitt og vil bli katolikk, så før var det veldig vanlig at liksom, man hadde sånn enkelte samtaler med bare en av gangen, men i voksenkatekumenatet så er det en hel gruppe. Og så finnes det skritt, så det er en sånn dynamikk at og hver person har en lekmann eller lekkvinne som hjelper til å lede utover presten. Og så får man, holder man på i halvannet år, og så er det på påsknatten som man blir oppdaget. Og dette fungerer også veldig fint for de som allerede er katolikker, men som kanskje av forskjellige grunner har distansert seg fra kirken, men gjerne vil komme tilbake igjen. Så det er en veldig fin måte og veldig dynamisk å komme inn i kirken igjen. Det er veldig populært i England, Tyskland, Frankrike er veldig stort. RCIA heter det på engelsk, Rite of Christian Initiation for Adults. Så det, og det er veldig inspirert her. Og her kommer det da katekese med unge. Og akkurat som Jesus på vei til Emmaus, det som vi snakket om, så må vi også vandre ved siden av ungdommene. Og ungdommens kraft gjør hele kirken ungdomlig. Og katekesen må hele tiden fornyes, finne ny det som fungerte i fjor, kanskje ikke fungerer i år. Så hele tiden vær åpne for hva en hellig ånd sier. Og kerygmat skal fokusere også på at Jesus er vår venn, en kjærlighetsfull bror. Noen som ikke i første hand har kommet for å dømme oss, uten for å bare hjelpe oss. Og ungdommen har jo spesielt spørsmål kanskje kring konsumsjonssamfunnet, meningen med livet, det kan være psykisk uhelse, men også sosialt engasjement, kommer dukket her senere. Og ikke glemme katekese med voksne, og vet dere hva, det er ganske radikalt, hva som står her, det sier at all katekese skal begynne med voksne. Og det blir sånn, for at i mange av våre menigheter i Sverige, som i Norge også, så er vi jo temmelig flinke faktisk på å samle barna, forskjellige grupper, og det er organisert. Men vi er ikke like flinke med voksne. Men her sier direktoren, det er voksne dere skal begynne med. Og vi er ikke riktig der, vi er glade hvis vi kan samle foreldrene, og kanskje noen grupper til, og litt konvertitter, litt sånn. Men det er rett og slett den situasjonen vi har. At sekulariseringen har gått så langt, så vi må tenke mer og mer på voksne. Og tenke ut program og hvordan kan vi møte voksne, og det kan være helt forskjellige måter. Det som fungerer for en gruppe, kanskje ikke fungerer for en andre, så da må man også tenke veldig sånn kreativt. Og etterstreve små grupper, står det for eksempel. Ja, står det folkefrone, katekes for å forberede for sakrament, kanskje ekteskaper for eksempel. Ja, alle mulige forskjellige sammenhenger der det er en slags katekese at de lærer seg mer om kirken. Og ikke glemmer de aldri eldste også. Og her er et veldig fint avsnitt om person med funksjonsnedsetning. At det er så viktig at vi velkommer i vår menighet også personer som har, sier man funksjonsnedsetning på norsk? Ja. Det er veldig avgjørende at de føler seg, og de får ikke, man sier sånn, men en del prester hos oss for eksempel har vært usikre, ja, men de kan jo ingenting og skjønner ikke, og kan nesten ikke snakke, og da kan de ikke få sakramenter. Nei, det står sort på hvitt. Man får aldri nekte noen sakramenter av disse gruppene, uten alle skal kunne få del av kirkens sakrament. Og det står til og med at det er ønskvært at personer med funksjonsnedsetting selv kan bli kateketer. Og det har jeg sett noen eksempler på. I Sverige har vi nettopp fått mye spørsmål i denne gruppen. Da har vi nettopp gitt ut et materiale for personer med funksjonsnedsettelse som er veldig enkelt. Og med budskap at hei, jeg gir deg tilgivelse. Og hei, jeg elsker deg.
hei. Altså det veldig sånn, hei, jeg kommer med kraft, sier den hellige ånd. Ja. Og så litt sanger og litt sånn. Så det bare en av mange måter å prøve å nå ut til denne gruppen. Skal vi se her. Og også, som vi har snakket om flere ganger, forskjellige grupper og prøve å nå ut til dem. Og de som i fengsel, og ja, men de også trenger å fordype. Og så har vi Østkirkene, der vi har litt flere, tror jeg, i Sverige enn dere har. Men at muliggjøre for dem å også kunne leve sine tradisjoner. Og så det veldig fint, det finnes forskjellige bevegelser og mormonforeninger, smågrupper, og det alt sammen en stor kilde og en stor gave for kirken. Men så har jeg litt sånn varning på slutten der, at det gjelder, hvis jeg tilhører en gruppe, og det fantastisk, så at man ikke skal henfalle til at det kanskje blir sektoristisk, at jeg liksom holder distanse til andre eller sånt. Der, det gjelder å holde den balansen mellom at jeg får inspirasjon og fellesskap i den gruppen min, men jeg fremdeles del av kirken under biskopen, under sognepresten. Så det alltid den balansen veldig viktig. Og her kommer dialog med andre religioner. Man tar sterkt avstand fra antisemitismen og ja, det som man kjenner igjen litt fra andre Vatikankonsil. Opsjon for de fattige. Når vi hjelper de svake, blir vi selv hjelpt. Når vi heler, blir vi selv helt. Ja. Tro må få sosiale konsekvenser. Også i politikken. Og så er det rett og slett i kirkens organisasjon. At egentlig hele, alt skal være organisert på en måte i kirken i bispedømmet, sånn at det blir bra for organisasjonen. Det er det som man skal ha liksom, i bakhodet, at det er derfor vi gjør alt dette. Så, ja, at man prøver å koordinere. Så veldig viktig å gjøre også her i dialog og lytte til hverandre. Og til slutt, Maria er organisasjonens pedagog. Hun underviste Jesus, og hun gir oss alle inspirasjoner. Det er veldig fint bilde her med hun leser Bibelen, eller leser den hellige skrift. Og det er faktisk Josef som sitter i hjørnet og passer på barna. Så ja, det er et uvanlig morsomt bilde. Ja. Og hun fortsetter å be for oss at mennesker kan kunne møte Jesus Kristus. Ja, jeg tror det var det siste bildet. Og det skal vi, er det noen som... Jeg har snakket veldig lenge. Noen spørsmål eller noe som dere lurte litt mer over med direktor. Vi skal ha litt workshop nå og titte på noen spesielle spørsmål. Men er det noe som dere vil passe på å spørre? Ja? Det får litt fort forbi noe om at all katekese bør ta utgangspunkt i økumenikk. Handler det bare om at man måtte passe seg for å snakke styrt om de andre? Eller så burde man også gå videre og fortelle om andre? Ja, nei, absolutt. Det står både at man for eksempel barmhertighetsgjerninger, da kan man kanskje gjøre noe sammen med andre kirker. At man kanskje kan gjøre noen aksjon for å hjelpe fattige, eller et eller annet sånt lokalt, at man kan finne felles liksom, oppgaver å gjøre, så at man kan finne fine måter å møte hverandre på. Ja, takk. Skal jeg kanskje ta sånne? men sen siden også for eksempel at i det første snakket om det vi har felles, ja, at det er ting som er ulike, men for eksempel med våre andre kristne kirker så har vi veldig mye viktig felles, og har det i utgangspunktet, sånn at og vi må jo også tenke på veldig mange av barna som kommer til oss har kanskje foreldre som er fra andre kirker. Og da, men også sier de, vi skal se her, ja, der var det, de kan, ja, samarbeid med andre kirker er positivt, og all katekese skal ha en ekumenisk dimensjon, og unngå måter å uttrykke seg på som blir et hinder i dialog med andre kirker. Ja, så det kommer man tilbake til. Og det tror jeg er veldig viktig for oss alle. Ja, ja det var også en spørsmål. Ja, det er ikke spørsmål, men det er litt svar til Vibeke. Jeg sitter også og jobber her i Norge, sitter og jobber med direktoriet. Og de sier faktisk
at vår katekese skal også fortelle om andre trossamfunn og andre religioner, slik at vi forstår hvilken praksis de har, og hvilke verdier og hvilken tro de har. Så vi skal innlemme i vår trosformidling, så skal vi formidle respekt for andres tro gjennom å bli kjent med det og gjøre den kjent for dem. Det står svart i det. Har dere også twittret med Gud? Nei. Nei. Nei, for det et eksempel på en bok vi oversatte der vi skriver oss om for eksempel Svenskekirken som aktuell hos oss. Ja? Hvordan vi skal, kan vi inkludere ukrainske barn på katekese? Ja, absolutt. Det er 10% som katolikker, men så det ingen snakk om. Ja, og så finnes ortodoks også, og der må man jo rett og slett finne løsninger lokalt. Det er jo sognepresten som bestemmer, men man kan jo, jeg pleier alltid å si, for av og til i gruppen min så sier folk, kan jeg ta med vennen min til gruppen, og sier selvsagt, for det skal man ikke si alt for høyt, kanskje, men jeg vet at biskopen vår i Stockholm, han sier jo at ekumenikk er jo en måte for en organisasjon det også. Så hvis vi har veldig god ekumenikk, så blir det jo at vi også får mange, at vi kan møte folk mange ganger, og de får vite mer om vår kirke, og det gjelder både barn og ungdommer, og på en måte så er det en form for organisasjon også, men i god respekt og dialog. Ja? Ja, ja. Og det er så vanskelig, en stor utfordring. Og jeg bare leste i forrige uke om situasjonen med kirken i USA, Og til jeg var skuffet å lese at veldig mange, at det går nedover, at det blir mindre og mindre folk som aktive også i den katolske kirken. Det gjelder også de andre kristne kirker også. Og når man spurte dem, hvorfor er du ikke med i katolske kirken lenger? Så 30% svarer at det har å gjøre med kirkens syn på homoseksualitet. Ja. Og da vil jeg påstå at det går å forene. Vi har prester, katolske prester i verden som finner en måte at vi har et ekteskapssakrament som er for mann og kvinne, og det er det vi tror på. Det går tilbake til Adam og Eva, og det er den tro vi har. Det ligger dypt i kirkens tradisjon. Og samtidig må vi kunne velkomne alle som er på vei. Vi er alle underveis, ingen av oss er perfekte. Og alle er vi på vei til å bli mer og mer helbredelse. Og da må vi fra begynnelsen ha en annen attityde, tror jeg. For jeg merker for eksempel med ungdommer, det er en tendens når man er 17 år at det er litt sort-hvitt. Og da har man kanskje fått lære seg, men kirken sier jo at dette er rett og at dette er feil. Og da er du feil, for du er jo, jeg har hørt at du er homoseksuell, så da stemmer jo ikke du. Altså, det kan finnes grupper hos oss som kanskje ikke er blitt undervist på god nok måte. Så derfor, jeg prøver nå mer og mer å være bevisst når vi gir ut material og sånn i Sverige, at det skal være helt i overensstemmelse med det kirken lærer, men vi får samtidig ikke utelukke alle andre som kanskje ikke lever opp til våre høye ideal, utan vi må finne etter det, ellers overlever vi ikke. Og det på en side gang på gang, tål og stål, vi må velkomne alle. Og nå vil jeg si at nå er det på tide at vi anstrenger oss litt mer. For vi har gjort det litt bekvemt, vi har liksom sagt om det er vi som har sannheten, og det vi gjør er helt feil. Ok, men hva er dialogen, og har vi lyttet til, hva er deres erfaringer, og hva er det vi kjemper med? Og kanskje kan vi bare begynne å lytte til hverandre litt, og innlemme dem, og selv om vi er litt ulike, og vi har forskjellige tradisjoner, eller forskjellige måter å leve i. Men for jeg tror vi er nødt til å være mer velkomne, og der stod det jo faktisk også direktorium at man kanskje til og med kan ha grupper med folk som er kanskje som lever i spesielle familieforhold, står det. Og det kan jo være nyskilte, eller ja, finnes jo som lever spesielle, at man kanskje skaper små grupper for at de skal føle seg litt sånn sikre og føle at men jeg er også velkommen selv om jeg ikke lever helt sånn enligt alle ideal. Så jeg vil si at det her kommer til å bli crucial, som man sier på engelsk. Det kommer til å bli avgjørende at vi finner en måte å forene liksom, disse begge tingene i fremtiden. Det er ikke lett. Det er ikke lett. Mm.
Ja, ja, nå må vi begynne med workshop. Ja. Nei, det bare fast på at du holder den under pusten din. Okay. For den pusten du så. Ah, pusten. Ok. Men ja, det så mye spennende å prate om. Men nå skal vi sette oss i grupper, og vi har disse workshop-spørsmålene der med sitat fra direktoriet. Og rett og slett høre hva får dette for implikasjoner i min sammenheng. Så nå vil det være fint hvis vi sitter kanskje i gruppe på fire eller ja, tre-fire mennesker og snakker. Nå har vi et kvarter på å snakke om dette. Så vi deler ut her. Så dere kanskje vil snu dere. Vi lærer dem så vår måte og vår tro. Og så hvordan de skal akseptere det, og hvordan de skal få dem til å gå videre, en utfordring. Ja, tusen takk. Hva fint dere hadde sammenfattet av dette. Jeg tenker også at jeg møter dem som kommer til Kirken Katekese, og jeg lytter til dem. Og så har jeg et bidrag, for Jesus sa jo også på vei til Emma og sa, men har dere ikke lest de hellige skriftene? Har dere ikke sett at det står skrevet? Ikke sant? Der kommer han inn. Og så oppstår det her spennende møtet mellom at de har vært oppfylt av sitt liv og sitt perspektiv, og det har vært ganske, de har vært veldig, veldig skuffet over det som har skjedd, for de har ikke skjønt oppstandelsen. Og så kommer han og forklarer skriftene for dem, og så sier de, brant ikke våre hjerten. For at i det møtet mellom min livserfaring og det glade budskapet, så oppstår noe nytt. Og da er det nye, det er det vi sammen skal bygge. Det er da det blir levende katekese, og det er da vi kan bygge en levende kirke sammen. Så det ønsker jeg dere alle sammen, og jeg har vært veldig glad å få møte dere her i dag, og skal be for dere. Og det er så mange fantastiske muligheter i fremtiden, tror jeg, for dere. Og det var så inspirerende å få være her. Så jeg takker for meg. Vi sier hjertelig tusen takk til Ulrika. Dette var så varmende ord og så stor utfordring til oss her i Norge. Tusen, tusen takk. Og Ulrika er jo da med oss her videre i dag en god stund til. Men likevel skal vi takke Ulrika nå. Og jeg har en liten hemmelighet her. Skal vi se hva det er. Spennende! Oi, oi, en fin bank nå der. Ulrika får... Får med seg en aldeles herlig hudkrem fra Tautra Kloster. Fantastisk! Enda mer fra Trøndelag. Biskop Erik Vardens splitter nye bok og finne sammen. Han elsker i Sverige også. Han er veldig populær også. Oi, det er julaften. Nå kommer jeg helt inn hit. Splitternytt her. Splitternytt fra trykkeriet. You Cat for Kids. Tusen takk. Men vi fortsetter. Et kort som du kan lese på flyet hjemover. Tusen takk, Camilla. Så hyggelig med kollegaene her. Tusen, tusen takk. Okay, stänga den där.